Foruten teltet, som har vært flyttsamenes tradisjonelle husvære helt til de senere år, har samene også hatt en spesiell form for fast bolig, som i de nordsamiske områdene kalles skamme. Bofaste samer bodde gjerne i gammer, men også flyttsamene har brukt boliggammer der det høvde seg slik. Disse gammene har samme bærende konstruksjon som teltet. Belgekonstruksjonen med to par buetrær forbundet med en røykås og et tverdtre på hver side. Men i nordområdene har en i gammen ikke beholdt de lange teltstengene omkring dette hovedskjelettet, slik som i sørsamenes kåte. Men bruker i stedet kortere stående vedtrær som når opp til tverdtreet, og så liggende vedtrær derfra til røykåsen, slik at belgegammen i nord får et lavt avrundet utseende. En annen nordsamisk gammetype er den rektangulære, huslignende gammen, som har vært mer vanlig blant bofaste samer. Ofte bodde både folk og fe under samme tak i store fellesgammer, men det har også vært vanlig å ha egne fjøs- og stallgammer. I dag er det bare få rester å se etter boliggammer. Noen gikk over til å bli fjøsgammer etter hvert, og det er vel slike vi kan finne flest rester av. Belgegammen har en tilnærmet rund grunnflate med et åpent ildsted midt på gulvet, formet av en oval steinring. Fra ildstedet mot døra ligger to parallelle stokker på bakken. Mellom disse legges brensle. Mot dørveggen ser en et av de to buetreparene bjelget, som holdes sammen av røykåsen øverst. Midt over ildstedet er jorden. Tak og vegger består av tettstilte vedtrær, barket småbjørk. Fra ildstedet mot gammens indre vegg ligger også to parallelle stokker på bakken, her med en treplate oppå. Dette er Bosjo, fra gammelt av gammens hellige sted. Her foregår matstellet. Resten av gulvflatet er dekket av et tykt og tett lag av riskvister. Utvendig er gammen kledd med never utenpå bjørkestokkene, og deretter et tykt lag torv. Vi skal følge byggingen av en husformet boliggamme, og Nils Turi fra Karasjok er i gang med det tidkrevende arbeidet å barke alle bjørkematerialer til bæreskjelett, vegger og tak. Svært viktige elementer i gammekonstruksjonen er stokker med kluft i enden. Passende emnetrær må ses ut i god tid, og Jon Ole Andersen er i ferd med å hogge ned et slikt kluftetræ. Å sanke materialer til en gamme tar temmelig lang tid. Svært viktig er det å ha et godt forråd av never, som skal brukes til å dekke selve trevirket i gammen. Nils flekker så store neveflak som mulig av større bjørketrær. Flakene legges i press i store stabler til de skal brukes. Fin mose blir også sanket for å benyttes som tetningsmateriale, særlig ved dør- og vindusåpningen. Hele gammen skal utvendig kles med et tykt lag av torv. Jon Ole er i gang med å stikke ut passelig store stykker med tett og fin overflate torv. Mange kvadratmeter må flekkes av for å få nok til en gamme.
Når alle byggmaterialene etter hvert på plass, kan en ta til å rydde tomta der gammen skal bygges. Mose, lyng og gras spas vekk, og grunnen planeres. Det er viktig at tomta er en tørr plass, og her er det ren sandgrunn. Denne gammen skal ha en rektangulær form, cirka 3,5 ganger 4,5 meter, og størrelsen måles opp med et tau. Nils og Jon Ole bruker en lasso der målene er merket av med knuter. Først langs kortveggen, deretter langs langveggen, og til slutt diagonalt. Og hjørnepunktene merkes av med pinner. Så er tiden kommet til å bære fram solide kluftestokker som skal plasseres en i hvert hjørne. Hjørnestolpene graves godt ned i bakken. Her settes de ca. 80 cm dypt. Ved hjelp av spaden kontrollerer Nils og Jon Ole at høyden på hjørnestolpene blir lik. Her er det ca. 1,5 meter. Jorda stampes godt til rundt hver stolpe. Mellom hjørnestolpene plasseres det to lignende bærestolper langs langvegger og kortvegger, slik at det blir 12 vertikale stolper i alt med kluft øverst. I kluftene hviler toppsvillene langs lang- og kortveggene. I hjørnet borer Jon Ole hull til en nagle som skal holde konstruksjonen sammen. Nils spikker tre naglene som trengs til alle sammenføyningene. Jon Ole slår naglen på plass i ett av hjørnene. Hver hjørnestolpe støttes av to skråttstilte kluftestokker. Konstruksjonen holdes også sammen med en slags bunnsvill som nagles fast på utsiden av de vertikale stolpene. Jon Ole arbeider på gavlsiden der døra skal være. Til slutt kommer den siste toppsvillen på plass. I den ene langveggen skal det være en vindusåpning, og Jon Ole kommer med et trestykke som skal festes mellom de to midtre vertikale stolpene til underligger for vinduskarmen.
Nils og Jon Ole prøver ut to stokkere til et sperrepar, og merker av for sammenføyningen slik at taket skal få en passende hellingsvinkel. Det hele tas ned for å gjøres ferdig på bakken. Ja. Dela med dig. Ja. Dela på ett. Ja, ett kan ta. Dela på ett. Ja, jag fick. Jag fick det där. Där blir det. Ja. Del. Jon Ole rister til og hogger ut fuge for sammenskjøtningen av de to sperrestokkene. En splittnagle som skal holde det hele sammen passes til. Tvers gjennom sammenfugingen av sperreparet båres det hull der splittnaglen slås på plass. Første sperrepar med påsatt sperrebind løftes på plass og støttes opp i skråstilling med en kluftestokk. Tre sperrepar som alle hviler ved hjelp av klufter mot toppsvillene utgjør takkonstruksjon på denne gammen. Sperreparene ved gavlene er skråtstilte slik at det minner om et valmtak. Der den midtre sperren også blir litt høyere enn de andre. Mønsåsen legges opp i krysset i sperreparene og danner en svagt buet takprofil som gjør taket sterkere. Alle sammenføyninger nagles fast med trenagler. To sideåser er også kommet på plass, og Nils kan ta bort den siste hjelpestøtten. Nå er turen kommet til veggene, og Jon Ole legger først et fundament av flatesteiner langs med yttersiden av reisverket. For å prøve plasseringen setter han opp en av veggstokkene som skal stå på steinene, lent mot selve gamle skjelettet. Imens tar Nils et høydemål for veggstokkene og sager til alle veggmaterialene i rett lengde etter dette. Det er rotenden av materialene som brukes til veggene. De lettere øvreendene skal senere brukes til taket. Noen av steinene må kløves for å bli flate og fine, og plasseringen må høve for veggstokkene. Nå kan Nils begynne å stille opp veggstokkene som skal stå tett i tett hele veggen rundt, med roten ned. De er svagt skråtstilt fordi bunnsvillen ligger utenpå gamme skjelettet, og gammen blir derfor litt smalere oppe enn nede. Nils begynner på dørveggen og arbeider seg rundt hjørnet, hvor han benytter kortere stokker for å få den riktige skråningen på veggen.
Tett i tett stilles veggstokkene rundt hele gammen, og til slutt er alle veggflater dekket. Ved døra settes to kluftestolper i jorda, og en stokk legges tvers over i kluftene for å fungere som en slags torvhall. Mens Nils henter fram torv, begynner Jon Ole å spa til bakken slik at den skråner innover mot veggen. Så stiller han neveflak flatt og tett mot utsiden av veggstokkene. Tett inntil nevelaget legger Jon Ole torvstykkene flatt på plass med grassiden ned. Ved at underlaget skråner inn mot veggen vil torva slutte seg godt inntil, også ved hjelp av sin egen tyngde. Lag på lag legges torvstykkene opp på hverandre og bankes fast sammen med en stor treklubbe. Etter hvert som torvveggen vokser, stikkes neveflak på plass som beskyttelse for treverket. Torvstykkene skal legges slik at skjøtene ikke kommer rett over hverandre. Det er viktig å banke torva hardt sammen, da synker ikke veggen så mye siden. Spaden blir også brukt for å jevne torvlagene. Etter hvert som torveggen tar form, blir den også glattet og skråsneiet, slik at den blir smalere oppe enn nede ved bakken. Til slutt er alle veggene rundt hele gammen dekket med torv og blir finpusset med spaden. Så er turen kommet til taket, og Jon Ole tar mål av lengden til takstokkene. Nils har kappet til takmaterialene i passende lengde og kan lange opp stokk for stokk mens Jon Ole legger dem på plass tett i tett, akkurat som veggene. Takstokkene hviler nederst mot toppsvillen og overkanten av veggstokkene. På kortsiden av gammen tilpasser Nils kortere trebiter som legges på plass slik at takformen skråner fint av mot hjørnene. Kolla kai.
Hele gammen er til slutt jevnt og fint tekket med takstokker. Over vinduesåpningen springer takstokkene så langt ut som selve torveggens tykkelse. Nå kan arbeidet med å legge never og torv fortsette fra veggen og oppover taket. I det en kommer opp på selve taket, legges torvstykkene flate, slik at torvlaget her er tynnere enn i veggene. Fra forsiden av gammen arbeider Jon Ole seg rundt hjørnet mot langsiden, og former hjørnet rundt og fint, samtidig som never og torv sørger for at taket blir tett og godt. Over døråpningen brettes neveflakene ut over torvhalvstokken, slik at torvstykkene hviler fast og godt mot den. Jo, vi gjør det vel. Over vinduesåpningen blir det lagt en lignende torvhalvstokk som hviler i torvveggen på hver side. Mot denne stokken blir det lagt never og torv, på samme måte som over døra, og slik fortsetter arbeidet til hele taket er dekket med never og torv. Nå kan arbeidet ta til med ildstedet i gammen. Nils og Jon Ole har hentet leire som de skal bruke for å mure opp et ildsted med skorstein i det ene hjørnet av rommet. Det har vært en vanlig form for ildsted i mange områder, for eksempel i Tanadalen, og har også vært mye brukt i fjøskammer. Men ellers har en tidligere hatt et åpent ildsted midt på gulvet, med røykåpning i taket over. I senere tid har det også vært vanlig å bruke komfyr i boliggammene. Jon Ole murer selve fundamentet for ildstedet av store flate steiner som settes på kant ytterst, og med fylling av steiner inni. Leire som er passelig utrørt med vann fylles oppi og stampes godt sammen som bindemiddel. Vinduet skal settes inn i vindusåpningen, og Nils skjærer bort overflødig never og prøver hvordan det ferdige vinduet passer. Den fine mosen som er hentet til tetningsmaterialet blir stappet tett langs underkanten av vindusåpningen. Så kan vinduet settes inn og festes med kiler. Både på sidene og over vinduet blir det tettet godt til med mose.
På utsiden av gammen lägger Nils torv jämnt och tätt in till vinduet och former det slik att det blir en fin skrånande karm i torvväggen. Efter att själva fundamentet i peisen är murt och har störknet kan Jon Ole begynna att mure bakvägg och kinninger i peisen. Imens fortsätter Nils med den sista finpussen av torvväggarna och taket utvändigt. Lös torv hives upp på taket och bankes flatt och jämnt, slik att ingen sköter är synliga eller öppna. Nästa dag står peisen med fint murte kinninger klar till att föras vidare upp med skorsten genom taket. Nils arbetar med att lägga trästock som underkarm i dörröppningen. Inne håller Jon Ole på med att mure fast en stor helle tvärs över peisåpningen. Nils brukar mose som tätningsmedel också vid underkarmen för dörren. Den färdiglagade dörrkarmen kan sättas på plats i öppningen och kiles fast. Intill ildstedet är det murt ned flate steinheller. Ellers har det varit vanligt med jordgolv och Jon Ole begynner att jämna till gullflaten i gammen. I mellomtiden har Nils justerat dörrkarmen och kan häkta själva dörrbladet på plats. Han stapper tätt med mose runt hela dörrkarmen på alla sidor. Till slut prövar han om dörren går lätt upp och igen som den ska. Inne fortsätter Jon Ole med att jämna till gulvet och brukar ett bordstycke för att få överflaten så plan som möjligt. Nils lägger sista hand på arbetet med dörren vid att sätta på ett naturligt krokvuxet handtag som han fäster med tränaglar. Därmed är husgammen färdig till att tas i bruk, lun och tätt. Idag är den likväl icke vanlig som bolig, men tallrike gammetufter vittner om hur utbrett den har varit i nordsamiska områder.